Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan lage en vektor mellom to punkt. Og for å få til det, så begynner vi med et lite koordinatsystem, som ser noe slik, med en x-akse og en y-akse. Så setter vi av noen merker, 1, 2 og 3, tilsvarende på x-aksene 1, 2, 3, 4 og 5. La oss tenke oss at vi har to punkt i dette koordinatsystemet. Vi kan ha et punkt A med koordinatene 2 bort på x og 3 opp på y, altså 2,3. Så har vi et punkt her, kan vi kalle det for punkt B, med koordinatene 3, 1. Slik. Det vi er ute etter her, sånn, det er en metode, altså å finne hva denne vektoren her er, vektoren som går fra A til B, kalles da for A-B-vektor. Er det noen måte vi kan finne ut noe om den vektoren her? Og det er det. Og for å få til det, så må vi bruke posisjonsvektor. Og posisjonsvektor til et punkt, det husker vi kanskje var den vektoren som gikk fra origo, og så opp til punktet. Så her har vi posisjonsvektoren til punkt A. Da kaller vi den for 0 A-vektor, fordi det er vektoren som går fra 0 eller origo til A, og tilsvarende så vil posisjonsvektoren til punkt B være 0 B-vektor. Den måten å skrive på dette her på er vanlig at man, den første bokstaven er navnet på punktet man går fra, og den andre bokstaven er navnet på punktet man går til. Så hvis vi for eksempel hadde hatt en vektor som gikk fra punkt A til origo, så ville den hett A0-vektor, eller AO-vektor, slik. Ok, vi vet at AB-vektor, AB-vektor, den får vi hvis vi går fra punkt A til origo, altså ta vektoren som går fra punkt A til origo, og legger sammen med vektoren som går fra origo og ut til punkt B. Altså vektor OB. Så hvis vi legger sammen vektoren AO og OB-vektor, da kommer vi hit. Og det må jo da nødvendigvis være den vektoren her sånn. Og AO-vektor, den ser vi er det samme som OA-vektor, bare at den peker motsatt vei. Så dette her, det kan skrives som minus OA-vektor pluss OB-vektor. Og nå ser vi at både OA og OB er det som kalles for posisjonsvektorer. Og en posisjonsvektor, den har jo samme koordinatene som punktet den går til. Så OA-vektor, den har jo 2,3 som vektorkoordinater. Og OB, den har 3,1 som vektorkoordinater. Så her ser vi har et minustegn foran, så her kan vi
bare bytte plass, så blir det litt mer tydelig å se, slik at vi har OB minus OA vektor. Og hvis vi regner ut dette, så kan vi sette inn, da har vi 3,1 som er OB vektor minus 2,3 som er OA vektor. Da husker vi at vi kunne ta x-komponenten, i dette tilfellet minus x-komponenten minus x-komponenten og y-komponenten minus y-komponenten, så sitter igjen med svaret. Så her får vi da 3 minus 2 på x-komponenten og 1 minus 3 på y-komponenten. Og det gir oss at AB-vektor, det er det vi regner ut her, den er da 1, 1 minus 3, minus 2. Så AB-vektor, den skal altså gå 1 bort, og 2 ned. Og det ser vi, det stemmer bra. Så da kan vi skrive opp en liten regel, at hvis vi har en vektor mellom to punkter, A og B, og der A har punkt x 1 og y 1, eller A koordinatene x 1 og y 1, og B har koordinatene x 2 og y 2. Ja, og da har vi at AB-vektor har da vektorkoordinatene x2 minus x1, y2 minus y1 på denne måten her. Dette er da en generell regel for hvordan man kan finne en vektor mellom to punkter.